Trafikkulykkene en tragedie. I år vil mer enn 800 personer bli drept eller skadet i Rogalandstrafikken. Av disse er 11 drept hittil i år. Dette er store tall som vi vil synliggjøre med en aksjon på motorveien den 4. januar. Vi setter opp et kors for hver drept person og tenner en lysboks for hver skadet. Kan vi sammen redusere disse tallene i 1993? Kjør med omtanke. Kjør forsiktig. Speedway som ble holdt søndag 6. september på Elgene utenfor Varhaug. Det er 16 kjørere med. Samtlige kjører kjører 5 hit, og den som får flest poeng vinner. Hver kjører kan maks få 15 poeng, og ved poenglikhet blir det omkjøring blant de 3 respektive 5 beste. Samtlige kjører har nå kjørt 2 løp, og de beste har begynt å utkrystallisere seg. Arnt Frøland leder med 6 poeng. Rune Holta, Lars Gunnestad, Einar Kyllingstad og Robert Langeland har hver 5 poeng. I løp nummer 9 er det Bjørn Arild Tønnesen med hittil 0 poeng. Ingvar Skogland med hittil 4, Ronny Erga med hittil 2 og Ingar Vemstad med hittil 0 poeng som kjører mot hverandre. Og Einar Kyllingstad.
3 nye poeng, og 1 steg nærmere NM. 3 poeng til Arnt Hørland, 2 poeng til Einar Kjølingstad, 1 poeng til Atle Knudsen.
Knudsen og Bjørnar Tønnesen.
Anderson High Point, Andrew Knudsen, third wing there, Roger Zimmer. Litt av det er bra med
Einar Kjøllingstad, 2. Og Ronny får 1 poeng. Og for en utvikling, det resultatet, så kom jeg etter siste hit. Det gjør oss til at det er Einar Kjøllingstad, Rune Holte og Otto Ettersen har 12 poeng. Og de må kjøre omkjøring om hvem som skal ha bronse, hvem som skal ha fjerdeplass og hvem som skal ha femteplass. Og det blir også omkjøring om førsteplassen i Møbleholm Førland og Lars Gullesvær. Yeah, boy.
sinn og andre ro. Yeah, well, I'm not.
Statoil Service Kleppe presenterer Jærsprinten 1992. Programmet sendes førstkommende lørdag på ETV klokken 19. Jærsprinten 1992. Presentert av Statoil Kleppe. Statoil Service Kleppe, alltid åpen. Trafikkulykkene er en tragedie. I år vil mer enn 800 personer bli drept eller skadet i Rogalandstrafikken. Av disse er 11 drept hittil i år. Dette er store tall som vi vil synliggjøre med en aksjon på motorveien den 4. januar. Vi setter opp et kors for hver drept person og tenner en lysboks for hver skadet. Kan vi sammen redusere disse tallene i 1993? Kjør med omtanke. Kjør forsiktig. Er dere klar over hvor mange ledige næringseiendommer der egentlig finnes? Og allikevel så bygger de nye. Var det ikke en idé å fylle opp de som var der først? Her i Fokus Eiendom har vi all slags typer næringslokaler. Se for eksempel forretninger, lager, kontorer, produksjonslokaler. Du finner de overalt. På Forus, i Hillevåg, i sentrum. Ja, hvorfor ikke dra til Randaberg sentrum? Hvem var det som sa usentralt? Ingenting usentralt her i distriktet. Ring oss i morgen, så skal vi ta en prat om hva som passer deg og ditt firma best. Hallo? Nei, dere kommer ringe i morgen. Dette er jo bare en reklamefilm. Det er jo midt på kvelden, dette. Hallo? Nei, dere kommer ringe så snill og ringe i morgen på dagen. Ja. Elbilen, elbilen. Billig og god. Elbilen, elbilen. Miljøvennlig må du tro. Kvett elbil får du hos PO Executive AS på Grannes Sletta. Telefon 04 65 51 76. PO Executive AS, godkjent elbilforhandler. Elbilen, elbilen. Billig og god. Elbilen, elbilen. Miljøvennlig må du tro. La-la-la-la-la-la-la-la. Happy birthday, sweet 16. I've waited for, because you're not a baby anymore. You turned into the prettiest girl I've ever seen. Happy birthday, sweet 16. Byens rimeligste videoutleie. Kun kroner 15 per film, også nyheter. Metro, radio og TV, Verksgade 15, nærmeste nabo til Landsbanken, kun kroner 15 per film.